En merkedag i Kilden, med viktige pennestrøk på papiret. Kildens administrerende direktør, Bentein Bårdsson, og dekan for fakultetet for kunstfag ved Universitetet i Agder, Alf Kjeltid Igland, signerte en unik avtale om samarbeid på mange områder. Universitetet har, som så mange andre læresteder, slitt med rekrutteringen til studiet for klassisk musikk. Nå blir det mye mer attraktivt. Studenter innen klassisk musikk får blant annet forelesere fra Kilden og praksisplasser i symfoniorkestret og på produksjoner fra Kildens scener. Og et så omfattende samarbeid mellom scene og universitet er nytt i Norge. Det er den mest omfattende avtalen mellom noe universitet og en kunstinstitusjon i Norge. Det er ingen tilsvarende. Det er avtaler mellom et orkester og musikkutdanning, vice versa. Men det er ikke noe som omfatter hele kunstfeltet som universitetet tilbyr som utdanning. Så dette er en merkedag i forhold til hvordan profesjonell kunstfelt og universitet og utdanningsmiljøene kan trekke veksler på hverandre. Og publikum vil få høre nyskapningen. Studenter skal blant annet få sette opp egne konserter og forestillinger i Kilden, både i foajeen og i konsertsalen, der smilene var brede og humøret høyt etter signeringen av denne avtalen. Ha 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 ha!